Hei! I denne filmen skal vi vise deg hvordan vi samskriver i Google Disk. Og det vi skal gjøre aller først, det at vi oppretter et nytt dokument. Og jeg inne i Google Disk og trykker på ny og velger Google Dokument. Før jeg kan dele dette dokumentet, så må jeg gi det et navn. Og da går jeg inn og så skriver jeg samarbeid med Ilka, skriver jeg her nå. Og så, før vi skal begynne å skrive, så skal jeg gi deg en delingskobling. Yes, annars kan jeg ikke skrive. Da går jeg opp i høyre hjørne og trykker på del. I utgangspunktet er jo dokumentet bare for meg, men når jeg trykker på del, så har jeg nå flere muligheter. Jeg kan gå inn og skrive Ilkas adresse. Her går jeg inn og skriver Gmail-adressen til Ilka. Jeg kunne brukt en annen nå, men med Gmail så vil det synes med navnet ditt at du er forfatteren. Ja. Og det enkleste å logge inn også. Så trykker jeg på send. Bare for ordens skyld, det jeg også kunne gjort, det var at jeg kunne gått opp her og trykke på link som kan deles, trykke på den linken, vil da få fram et valg, og her er det viktig å få med seg, kan få tilgang. Da får man bare lese. Og denne oppgaven som du skal gjøre på Høgskolen Østfold, den skal ha denne delingsrettigheten til slutt. Men aller først så må jeg velge kan redigere, og så kan jeg eventuelt kopiere denne lenken som ligger under her. Trykker jeg på kopier lenke, og så sender jeg den på Facebook eller mail eller whatever for noe til Ilka, og så får hun tilgang. Da trykker jeg på send, og da får Ilka opp en e-post. Og da er Ilka inne i dokumentet. Jeg kan se oppe til høyre at Ilka er inne og er forfatter av dokumentet som meg, hvis du skriver noe nå, Ilka. Så skriver Ilka på sin datamaskin. Og jeg ser også på innsetningspunktet at den heter Ilka. Det kan være litt problematisk med å få fram dette navnet, så det er av og til så må man logge ut og inn og sånt nå for at navnet skal komme opp. Hvis ikke så kommer den opp som anonym. Og i forhold til et samarbeid som skal kunne spores etter tid, så er det litt viktig at man er logget inn med kontoen, slik at den syns hvem som er forfatter til hva. Ja. Da skriver Ilka, og da kan jeg trykke inn, og så kan jeg skrive hei på deg. På denne måten, og så ser vi at vi sitter inne og skriver i samme verktøy. Nederst er mitt innsetningspunkt, det blå innsetningspunktet over hei er ditt innsetningspunkt, så hvis du skriver Magnus en gang til der, nå flyttet du innsetningspunktet, så jeg. Der er du nå på samme sted som jeg befinner meg. Og det er ofte litt problematisk, så hvis jeg begynner å skrive samtidig nå, så skriver vi oppe i hverandre. Så det er en sånn greie, og jo flere vi er inne i et dokument, jo vanskeligere kan dette her bli. Husk på at når du skriver i Google-dokumenter, så lagres alt fortløpende, så i det du skriver en bokstav, så lagres den. Og til slutt, hvis du skal levere den her som en oppgave på Høgskolen i Østfold, så må du nå huske på å gå på del, og gå på skifte fra kan redigere til kan få tilgang, og så kopierer du denne lenken, og så leverer du den lenken inn i LMS. Kom ihåg at det som er spesielt for just en link från Google är att det är alltid samma link, och du kan slå av och på om en person har redigeringsrättigheter eller bara läsetillgång. Det er det disse valgene vi har her. Så nå velger jeg altså få tilgang, og da trykker jeg ferdig. Og selv, hvis du for ett minutt siden kunne redigere på denne linken, så har jeg nå tatt vekk de rettighetene, for jeg er eiere og den som har administratorrettighetene for dokumentet. Exakt. Og det ni skal gjøre her i denne oppgaven, det er å diskutere i hvilket sammenhang man skulle kunne bruke et samskrivningsdokument i skolen. Ha det så godt med det. Lykke til.